Klar skjær nå da? Bør det ikke det? Nei, da, hun ikke klar enda, skjønner du. Hun går rett på det nå. Ja, da gikk hun på en gang til. Tror du det? Ja. Hvis hun har flaks, så treffer hun akkurat den lille kanalen. Uten å vite det. Er det en sånn her i den her? Ja, akkurat der. Jeg prøver å finne ut den Ikke ned i sjøen. Så går hun opp, ja. Martisen, han gikk en gang rundt øyet. Freddy er på vei mot mål, mens Victoria er på skjæret. Kjell. Ja, Kjell klarer kanskje å pumpe seg inn. Freddy greier han. Kanskje han står opp? Ja, han står opp. Det er han da. Hva skal jeg si? Veldig spennende her nå. Freddy! Der! Freddy var først. Det var 10 centimeter. Det var 10 centimeter bare. Det der med konstruer. Det er jævlig bra.